Nå skal jeg ta deg, det skjer ikke, det skjer ikke. Jeg skal ta deg, skal ta deg, skal ta deg. Rett før du dør, rett før du dør. Nei, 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 ikke, klar. Nei, han klarte det. Han klarte det oppi der. Folkens, hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Nordavind, og i dag, som dere sikkert kan se, så er jeg tilbake på Hypixel. Vi skal spille enda mer Skywars. Fordi forrige søndag, folkens, så spilte jeg Skywars, og da fikk jeg en kommentar som fikk top comment, altså da fikk mest likes, hvor han spurte om, kan ikke du spille Skywars hver søndag? Så jeg tenker at jeg skal prøve ut det denne gangen her, prøve ut den helgen her. Så får vi se litt på hva responsen dere ser, så dere får ta og legge en kommentar på hva dere syns. Kanskje dere skal ha en fast tag på Skywars, jeg er veldig usikker, men uansett, jeg digger å spille Skywars. Så skal vi se her nå, der kom edition CC 2015 trialen. Nå må jeg bare ta krysset den her, nå selvfølgelig avslutter recordingen min der, så det var jo egentlig ganske dumt. Men, før du tårer deg, så er jeg tilbake her igjen, vet du. Men yes, vi kjører på. Vi tar og hopper inn i en solo i en insane mod. Og så tar vi og kjører på, for nå er det lengst jeg har spilt Skywars. Og nå er jeg skikkelig gira og skikkelig pumped på alle fall, og klar å vinne her nå. Ok, prepare for fight, kjører på. Tar første siste her nå. Skal vi se her nå. Vi får en del bra ting. Det er veldig bra. Men husk at jeg må organisere litt bedre her. Den har 6, den har 7. Ok, da tar vi den. Vi trenger bare en fiskestang. Ball of Enchanting. Den kan vi ta med. Lava. Lavabøtte. Det er veldig bra å ha med. Fikk ikke noen iron. Nei, fikk ikke noen diamond eller noe sånt da. Så det var egentlig litt nedtur. Men skal vi se. Her sa han en kompis. Halla, kompis. Han tror jeg er veldig greit på å ta med. Skal vi se. Han fikk i alle fall bue da. Det gjorde han. Han fikk sikkert på over en bue. Det er jeg veldig sikker på. Men hvis jeg skal klare å komme over noe til den her nå, som jeg gjør sånn som det er. Regeneration, det tror jeg jeg må ha. Skal vi se, bare ta og hive den her ut. Bygge den andre her også, vet du, to mot igjen her nå, hva er det for noe? What's that? Ok, det var veldig dum posisjon. Det var veldig dumt for meg, det var veldig dumt. Åh, shit, ok, nå må jeg veldig annet. Jeg må bare se, jeg må bare gå i F5 nå. Og så må jeg se hva de ønsker å gjøre, hva de driver med. Han i alle fall skal prøve seg på noe. Han skal ikke få det til, han er... jeg ringer pillene, men det er snøballa. Whoop, hella. Nei, det skjer ikke, det skjer ikke. Ta så, kast noen piller hit da, ta så hi noen piller hit. Skal vi se her nå med fortet og... ja, det der hjelper ikke så veldig masse, det gjør ikke det. Dessverre, det gjør nok ikke det. Han er veldig greit på å ta meg ut da, det skjer jeg. Han er veldig greit på å ta meg ut. Så jeg må egentlig bare vente til han prøver seg på noe. Skal vi se. Jeg klarer ikke å få han ut derifra, vet du. Det klarer ikke jeg, men hvis jeg tar opp pillene her nå, så kan jeg bruke den på han igjen. Ohoho. Han er en liten skummel type, altså. Han er en skummel type. Kanskje jeg skal vente til han kommer over? Nei, altså jeg er heldig bare på fjell her nå. Skal vi se, vil du komme over? Takk, sånn. Og så vil du gå i lavaen, det vil du heller ikke. Da må jeg nok prøve å ta deg ut, hvis jeg klarer det. Kom igjen, ja da, supert, det klarte jeg. Veldig bra, men å herregud, nå kommer lavaen. Å nei, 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 nei. Hva skjer? Ok, ok, jeg må få mat, jeg må få mat. Åh. Nei, ok, vet du, det her fungerte jo ikke. Nå får jeg panikk, og det er ikke bra. Det er ikke bra at jeg får panikk, for da gjør jeg mye dumme ting. Det gjør jeg noe ellers også, men ellers, så, ok. Men yes, vi er oppe rulle igjen, vi er oppe rulle. Kjempebra. Nå bare forestiller meg at det kommer en eller annen til person her. Men han stakker selv vakt, da. Så jeg tar på meg det her nå. Jeg kan ha pickaxe her bare sånn, bare for å ha den her. Jeg vet ikke, det er helt hva som er veldig lurt å gjøre, men den skal dit, den skal i inventoryen. Stone, den skal ha med noe sånt der, ja. Noe sånt vanskelig ord. Kanskje jeg skal ta, nei, voodoo ta ikke med. Lavbøtte, det vil jeg ha med. Den vil jeg ikke ha med. Vannbøtte vil jeg ikke ha med. Ikke kiste, både enchanting, den kan jeg ta med. Hvis jeg vil enchante noe, og da er vi nå på veien igjen og kjører. Skal vi se her nå, vi må skjemme oss over. Ok, det er ingen etter oss. Ingen som er i nærheten. Og da fungerer, tror jeg det er ganske bra. Skal vi se her nå, han er sikkert datt ut. Da er ikke så veldig mye håp for han. Han er sikkert på toppen nå. Det er det som er problemet, vet du. Det er det som er problemet, at de er for langt unna. Eller de er ikke for langt unna, men de er kanskje, de har for mye ting. Det som er problemet. Jeg bare, gå bare og sjekke over her kistene, altså. For det kan være at de kanskje glemte noe. Her var chest som blir refilled også, det er veldig bra. Skal vi se om jeg møter på en eller annen herre oppe her da. Herre eller dame, eller hva enn du ønsker å kalle det. Men det var ingen oppe her, så bra. Åh, på dekksnivet, ja da, åh, så bra. Kom igjen, kjør på, kjør på. Ok, regeneration, supert, åh, herlig.
Endepøls og masse piler. Det liker vi. Det er akkurat sånn jeg vil like. Kjempebra. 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 Gå over litt under her også. Det er, ok. Vi må bare se hvor alle sammen er. Det må jeg ta oss og gjøre. 5 minutter igjen. Det blir full om 1,5 minutt. Der er det for en person. Det var en person nedi der. Da har vi 2. Da mangler vi den siste. Hvor er den siste? Det tror jeg han Blazen her skal prøve for å klare å finne for meg. Hvor er siste mann? For i hvert fall, det er jo en som sagt. Han står nå der bare å lurke og bare tulle. For vi begynner å bli stekt altså. Vi har protection IV og det er veldig lite som kan få oss ned nå. Ta med han her og gjør vi. Bare for å... Vi tar med han her bare for å... Oi. Bare for... Oi shit, herre Jesus. For at ingen annen skal få han. Ok, men nå i alle fall, han gikk dit. Da går jeg over. Da utfordrer jeg han. Skal vi se her nå? Halla kompis. Halla. 7, kom igjen. Nå er du så god som død hvis jeg klarer å skyte deg. Ja, men du er ganske død uansett nå. Du er ganske død. Beklager, kompis. Ta deg ut. Ja, beklager. Det var litt for enkelt. For å si sånn, litt enklere enn sagt enn gjort. Etter den siden. Ok. Da trenger jeg ikke den. Ikke den. Ikke snøballene heller. Vi har 64 av dem her. Og så, ok, der funket det. Lavbøtte, vi har 2 stykker, så jeg tror ikke jeg trenger en til. Vladdy, er det han som er oppi der, det kanskje? Oi, shit, det var blisen, ja. Tar, og, ok, den, ok, han er på toppen, han gjerne, fyren. Han er på toppen, han. Men der har jeg vært, kompis. Der har jeg vært. Han gjerne borte der, han andre ned der. Ok, chest min refilled. Må bare lure oss her nå. Kom her nå. Jeg trodde jeg skulle sette han på flamme, på fyr flamme, det trodde jeg. Hvis jeg heller gjør sånn som det... Nei, søren altså, akkurat... Den her forsvant liksom ikke. Den her forsvant den. Forsvant akkurat når den er ferdig, ja. Ok. Herregud, jeg trodde det skulle være sånn skikkelig med G-Pro. Bare bang, bang, bang. Bare være skikkelig skills, da. Men bare, nei, det ønsker han ikke, nei. Det vil han ikke. Men du, nå kompis, nå må ikke du stikke fra meg. For nå skal jeg ta deg. Nå må ikke du stikke fra meg. Åh, herregud. Åh, herregud, nei. Kom da, kom da, kom da. Kom oppi, kom oppi. Nei, ok. Hvis du ikke ønsker det, så ønsker du ikke det. Det går fint. Kom igjen. Ja, ja, kom igjen, kom igjen. Ja, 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 Sybert, Sybert. Du dør, du dør. Ja da. Nei, han ender på låse. Han ender på låse. Nå må det bli fight mellom de her to, Anna. Nå må det bli fight mellom de her to. Det blir ikke. Jo, det blir det. Ok, da. Vi blir med fighten. Kom igjen, kom igjen, kom igjen. Nå skal jeg ha deg. Nå skal jeg ta deg. Det skjer ikke. Jeg får skal ta deg. Rett før du dør. Nei, ikke klar. Nei, han klarte oppi der. Kom igjen, endepøl. Kom igjen. Nei. Jeg mener, kom igjen, skyt med deg. Ikke endepøl med deg. Men så har jeg bare fått et slag her nå. Her ligger det skittlås med ting også. Ok, vi skal ta den ut nå. Jeg vet han er lav. Han må være lav. Jeg sjekker noen annen måte på det. Power VB. Hvorfor har ikke vi fått den før da? Power VB, du. Skje, hør han da. 2 minutter igjen. Nå er det 30 minutter til refill. Vi skal ta den ut før det. Hvorfor skjer han når han kommer til å slå meg ut? Hvis jeg ikke gjør noe drastisk her nå. Sånn som det er, for eksempel. Det skjer ikke, kompis. Ikke ta den pøl. Ikke. Ja. Yes. Åh, så deilig. Woo! Det er kjempegodt å vinne. Åh, herlig. Jeg digger å vinne. Det er så godt å vinne. Herregud, de andre her hadde mye ting. Det må jeg virkelig si. Herregud, jeg følte at jeg fikk ingen verdens ting. Mens de andre bare kjørte på og fikk masse... Dritbra ting. Men, ok. Ny match. Vi kjører på med ny match. Vart den der kampen her seriøst nesten 10 minutter? Det sier i Trondje. Men det var kjempeartig. Det var det. Insane mode. Jeg skal i hvert fall prøve beste på å klare å vinne det meste her nå. Diamond leggings. På noe chanting kan jeg bare ta mens jeg går ned her nå til kista her. Og bare en helhet. Ja, det var ikke så veldig mye sånn skikkelig store og ganske gode greier her, var ikke det. Det var egentlig bare basically standard greier, tingetang. Sånn, før noen skjer meg. Kutt å si. Før noen skjer meg, gjør noen drastiske tiltak her også. Men hvis jeg tar den her nå, så får vi, ok, fikk noen bedre boots. Her skjer en annen person. Skal vi se? Skal prøve å ta ut deg. Kom igjen, beklager, du kan ikke teame meg, kompis. Det går ikke. Ikke teame meg. Nei. Fy, det går ikke. Fullt diamond, veldig, veldig bra. Sharpness 2, sharpness 1, mye bedre sverd her. Han kunne egentlig tatt meg ut da, hvis jeg tenker meg om. Tror jeg. Det kan i hvert fall godt hende. Spiser vi dere golden apple her, så skal jeg prøve å komme meg og ta ut den ene her på toppen. Han er på toppen her. Nå ble jeg, oi, 3 stykker her plutselig.
Og de tar ikke hverandre, eller? Hva skjer her? Ok. Fire liv igjen han gjør her. Herregud da. Han kissen her, han går ut som en liten loppesirkus, så han gjør på legge. Kursa, det skjer nok ikke, vet du. Ikke du eller kompis, jeg tar deg ut, tar også andre ut. Skikkelig mange personer som omkommer da, altså. Vet ikke hva som skjer, tre stykker igjen. Tenk at vi tar en real fight mot han her nå. Han har bedre skjermet med, han har mye bedre sverd med. Men han får ikke det til, for jeg tar han kjempelett. Åh, det er så deilig. Det er så nært. Herregud, hvor er siste mann? Hvor er siste mann? Jeg er skikkelig pumpt nå på å ta siste mann. Dette tror jeg er nok av det feteste gamet jeg noen har spilt. Ok, knockback 3, det er jo sykt da. Sharpness 2, vi har ikke noe anvil. Har vi det anvil her? Har vi det? Vær snill, sett anvil her. Ja, det er det. Åh, sharpness, vær snill, kom igjen da. Sharpness 2, fallback 2. Åh, supert, så bra, konge. Helt konge. Ok, jeg vet at jeg har veldig rotet inventory nå. Jeg vet det. Jeg vil ønske bare å finne en siste mann. Han har, ok. Jeg vet, tror kanskje han tok et eller annet og enderpøla, eller gjorde et eller annet for å komme seg til midten. Se om han mistet HP, eller så hoppet han ned fra kirketårnene borti der. Men vi får se. Vi får se klorten av. Au, ok. Blir jeg skjøtt bakfra nå? Det blir jeg. Han er bak meg, vet du. Han er bak meg, vet du. Sånn. Tar jeg den der. Han er en liten sånn luring han gjør her fyren her, tror jeg. Han tror jeg er en skikkelig luring. Luring på høyt nivå. Men stakken av, eller gjemte den seg, eller hva gjorde den? Nå ble jeg litt usikker selv, da. Å, der er den, ja. Oi. Du. Kompis. Det der gikk ikke bra. Traff den, i alle fall. Skal vi se, ønsker du hopp, eller hvor ønsker du å være? Hvor har jeg deg egentlig i plasseringen? Datt den ut nå? Det gjorde den ikke. Han er her. Å, hva skjer, men? Har den underpøl? Eller, hvor var den av noen, egentlig? 16 opp igjen. Eller, jo, 18, nå er ikke den vigner ut, da, i alle fall. Men hvor var den av han? Er jeg blind, eller har han underpøl, eller hva er det som skjer? What? Hæ? Der er han. Halla. Halla, kompis. Det skjer nok ikke jeg, for nå er jeg som vinner. Jeg går av med seieren. Beklager, kompis. Det er nok jeg som vinner. Noravien, det er fryktelig Noravien, vet du, det er så bra, det er så bra, vet du, det er så, åh, jeg digger å vinne. Åh, vi tar et siste game, vi gjør det, så får vi se hvordan det her går. Jeg bare, hva skal jeg si, det går jo som det suser. Her er et map som jeg ikke har så veldig bra kunnskap til, og som jeg ikke er så veldig glad i. Det er veldig mørkt og trist map egentlig, vi bare tar og kjører på, får til å ta han her ut før han klarer å komme seg ned. Kom igjen, ja det gjorde vi. Kjappe kills, åh så bra. Så bra. Der tar vi med alt vi får. Skal vi se nå, tar med sten, det jeg egentlig vil ha. Tar med der og der og mat. Ok, nå fikk vi ikke chestplate da. Kanskje det viktigste, det vi burde ha fått med. Kanskje som er første prioriteten på alt sammen. Det er vel chestplate, tenker jeg meg. Så det var litt trist at vi ikke fikk. Men gjettet riktig så er det nok en chestplate her. Hvis ikke så er det noe bedre i alle fall. Sharpness 1, sharpness 1. Vær så snill, si at oppbevarer en chestplate her. Det gjør det, som jeg trodde. Det er når jeg ikke får det, så får alle andre, vet du. Det er sånn det fungerer i denne game-moden her. Ok, sånn der. Bolle med enchanting, det kan jeg faktisk ta med. Swiftness, det kan jeg også ta. Så jeg får holde på å bevege meg litt fortere. Og så vet ikke om jeg skal prøve å komme meg til midten, eller ikke. Jeg prøver når jeg har speed 2, men det er så risikabelt, for jeg er så redd for at den der, i alle fall skal prøve noe. Jeg hopper bare over, jeg gjør det. Tar en stor sjanse og bare hopper over. Skal vi se nå, har i alle fall litt vann her hvis vi skal... Hvis noen skal skyte meg ned, så har jeg litt vann. Klarer jeg å komme opp før han der ser meg? Det gjør jeg. Kom igjen nå, kom igjen nå. Han der har bra chestplate, har ikke. Ok, herlig vi tok den ut. Å, så bra. Skal vi se, det kompis, det går ikke, det går ikke. Gå ut, ha deg ut, ha deg ut. Ha deg ut kompis, protection IV. Jeg skjønte at du fikk protection IV. Det skjønte jeg. Og han død. Veldig bra, veldig, veldig, veldig bra. Ok, det, speed 2, speed 2, og regeneration, det har vi, så nå er det skikkelig hardkjør, altså, nå er det skikkelig hardkjør. Hardkjør. Men, det var, hva skal jeg si nå? Det var denne daskeballen som jeg fortsatt ønsker. Hvor er daskeballen, tenker jeg meg. Kom igjen, dette ut, det gjør den ikke. Ok, enderpøl, supert, nå ser jeg en liten herremann komme over her. Skal vi se, Halla, er du hippofight, eller hva skjer med deg? Jeg har bra chestplate, jeg har far respect, så du er egentlig ganske vekk du nå. Nå som jeg begynner å prøve å skyte deg, prøve å ta deg med deg. Skal vi se her nå? Der, kom igjen, du har slitt liv igjen. Der vet du, herlig, fikk vi ut, hadde deg ut.
TNT, det fungerer også. Nå ser jeg at de kommer, altså de kommer jo her som de kommer jo bare fortere og fortere med de folkene der. Du kompis, beklager. Men du har ikke så mye sjanse her altså. Nå er det jeg som har ledelsen, nå er det jeg som har det er jeg som styrer skuta med andre ord. Kan vi se, ta, prøve å ta deg ut. For det fungerer ikke, vet du, det fungerer ikke, det er jeg som har styringen. Jeg har styringen, kompis, det skjer ikke at du klarer å ta meg, vet du. Det skjer ikke, det er jeg som ruinerer, det er jeg som styrer skuta. Nordavind, altså, siste mann her nå, Swaggy Z. Ok. Her gikk jammen meg fort, ass, for å si det sånn. Der, sharpness, kjører på. Ok, jeg skal organisere litt denne her nå. Helmet, det har jeg ikke. Altså hjelm, det har jeg ikke. TNT, kanskje vi kan gjøre noe artig med den TNT'en her. Hvis jeg tar og venter etter refill nå, den er veldig, veldig snart, så tror jeg nok jeg skal klare å bruke TNT'en til en artig greier. Regeneration, tenker jeg at jeg tar med det. Speed 2 kan jeg ta med, vet du, jeg har jo så mye snart, vet du, at jeg bare tar og hiver på meg en gang. Jeg tror ikke han siste kommer til å bli noen utfordring hvis han ikke har noen feige strategier. I alle fall, for her får vi mer TNT. For jeg tenker på, hvis han fyren her nå oppbevarer seg, eller er på øya si, oppe på mine, eller kan han drive med, så skal jeg prøve å, ekspere hele øya hans. Nå trenger jeg en del TNT altså, jeg trenger det. Men vi får se, Swag C, tracking device på siste mann, protection IV, det har jeg. Siste mann er borte der igjen. Fire respect, det har jeg. Sharpness har jeg. Mer TNT, veldig, veldig, veldig bra. Veldig lovende. Der har vi siste mann, vet du. Siste mann er der. Ok, nå kommer jeg ikke meg tilbake, så nå har jeg kjøpt meg en enveisbillett til øya hans. Han er på et lite mining-eventyr, som dere skal se. Han er det, han har tatt seg. Han er på et lite mining-eventyr, han er der som jeg trodde meg. Som jeg trodde, det var, altså. Jeg forestilte meg litt mining-eventyr også. Men, ok, sånn, der. Åh, nei, ok, du må gå av vei av deg. Jeg skal stikke av. Jeg skal stikke av. Ikke kom etter meg. Jeg ber deg, jeg har lyst til å eksplore øya di. Vær snill, ikke kom etter meg. Gå ned der. Kom igjen nå. Ikke hopp etter meg. Ikke skyt meg heller. Gå der, ja, veldig flink. Men ikke stå der da. Altså, ja, jeg ser du har bue, kompis, jeg ser du har det, men jeg har lyst til å eksplore øya di. Jeg har ikke lyst til å... Kompis! Kompis, det her fungerer jo ikke hvis du skal gjøre sånn her. Jeg har lyst til å eksplore øya di! Det her blir vanskelig, altså. Jeg skal klare det. Hva er den driver på med englene her, egentlig? Det lurer jeg mest på. Nei, ikke kom! Jeg sa du ikke skal... da får jeg ikke til å eksplore øya di, kompis. Jeg får ikke til å eksplore øya di hvis du skal gjøre sånn her. Jeg får ikke til å ha det svarte som jeg trodde jeg skal ha det, men uansett, 6 skill, det er super, det er sykt. Finner man nå i 18 minutter, vet du, det er 18 gullkornminutter, altså, det her er et virkelig et bra gameplay som jeg er skikkelig stolt over. Så vi skal ta og åpne en del sjeler, vi skal ta og bruke noen sjeler her nå, sjeler, souls, på å kjøre med Finn nå her. Settings er ned på 5 wheels, det er veldig bra, og så kjører jeg på. Så får vi se hva vi får. Det er jo som en nesten sånn case-åpning det der. Eller, ikke case-åpning da. Eller, kanskje på en måte. Sånn lykkehjul og ting-tang. Men også at vi får en bag her. Vi får et eller annet perk. Ecologisk kit, eller noe sånt. Toffee cage og redstone master cage. Så jeg fikk en del ting da. Vi gjorde det. Skal jeg bruke de to andre her nå. Hvis jeg får det å åpne her. Sånn. Spinner det og har det veldig, veldig fett. Kom igjen. Får jeg noe bra? Det er spørsmålet. Hva får jeg her nå? Miscage. Åh, den er veldig tøft. Den har den da. Så, ja. Det er egentlig basically alt det jeg kan på Skywars. Jeg kan ikke noe om det er profile-tingen, om det er noe ting her. Collectibles, det her. Jeg kan ikke det her. Så hvis du kan det her, og hvis du kan noe mer, jeg kan skjønne kit, og jeg kan bruke soulsen på det her Angel of Death, det her Soulwell-tingen her. Så det kan jeg. Hvis du vet hvordan det fungerer, så ta gjerne og skriv i kommentarfeltet. Ta gjerne og lære meg litt om det. Det var kjempekult. Så jeg håper virkelig du likte denne her. Jeg storkoser meg med å spille Skywars i dag. Jeg gjorde det så absolutt. Så jeg håper virkelig at du likte. Så det har vært kjempekult om du kunne ha vist din støtte med å klikke igjen en tommel opp. Det har betytt veldig masse. Ta gjerne og så legge en kommentar. Og ta gjerne og klikke på den abonner-knappen hvis du ikke har gjort det enda. Det har i hvert fall stått et stor pris på. Så får du ta og følge meg på Facebook, Twitter, Instagram og Snapchat. Du
ser det på skjermen nå, og du finner linka i beskrivelsen, så det bare ta og gjør det. Ellers så får du kos deg kjempemasse i dag. Det er en veldig, veldig fin dag, i alle fall her i Trondheim. Så snakkes vi i morgen i alle fall med en ny video. Ok? Ha bra!